og velkommen igjen tilbake til min kanal. Hvis du ikke har vært her før, så heter jeg Kine. I denne videoen her så tenkte jeg å vise dere at jeg skulle feile. For jeg skal nemlig farge håret mitt igjen. Ja, jeg er egentlig mørkebrun. Men jeg har hatt en del farger i håret mitt, og jeg liker egentlig ikke å være plain. Så i dag så tenkte jeg å farge håret mitt blått. Jeg har et par farger her, som jeg har kjøpt. Ja, vi skal ikke bruke alle de. Jeg tenkte egentlig vi skulle bruke mest den her, Blue Lagoon. Veldig blå. Og så blir det lilla. Lilak. Og så blir det lavendel. Lavendel. Det står lavender. Men ja, det blir vel i hovedsak de tre fargene her vi skal bruke. For å farge håret ditt så trenger du et par greier, så jeg har fiksa en miksebolle og en sånn en. Hansker. Og det her er ganske viktig. Vaselin rundt hårkanten her, så ikke du er blå i hele trynet og øra. Så det her pleier jeg å ta på før jeg farger håret mitt. Jeg har egentlig alltid bare farget i én farge, ikke sant? Og det er jo ganske enkelt. Da bare klasjer du det i, og så drar du ut, og så er du ferdig. Men nå tenkte jeg at jeg skulle utfordre meg selv litt, vet du, og lage en sånn... Hvordan blir dette? Sånn blir det. En slags ombre, da. Av de fargene her. Vet ikke hvordan det kommer til å bli. Så derfor tenkte jeg skal filme det her, så hvis det blir det sinnssykt feil, så er det i hvert fall noe å se tilbake på og le litt av. Fordi det er bare hår. Men på de her så står det at du skal vaske håret med sjampo først. En pH-nøytral sjampo. Og bare håndkletørke det. Og så begynne. Så da, det her er jo ikke blatt, så da får jeg gå og vaske håret mitt, og så kommer jeg tilbake. Da skal vi begynne. Vi starter med å ta på litt vaselin, fordi det må jeg ha på, så jeg får blåfarge i alle kroker og kriker. I hvert fall rundt øret, for det har jeg ikke lyst til at det skal være blått. Så da bare smører jeg hele øret mitt litt med vaselin. Sånn, og litt bak øret da, for der også setter det seg alltid farge. Man vet jo hvordan man ser ut etter man har farget håret. Det ser jo helt forferdelig ut. Og det er fordi at det oftest så glemmer man egentlig det her steget da. Man bare går rett på farginga, og så glemmer man at det, åja, det ble kanskje litt utenfor, ja. Så nå safer jeg. Da tenkte jeg egentlig at jeg skulle begynne med å, altså, ikke prøv dette hjemme, hvis ikke du er helt sikker på hva du gjør. Ikke at jeg gjør det, men ja, jeg liker å eksperimentere litt. Her er på med handskene i hvert fall, så jeg slipper å bli blå på hendene. Da er det bare å sette i gang da. Da begynner vi med Lagoon Blå. Hva gjør jeg? Herregud. Oh my god, jeg har lyst til å bare... Lukter ingenting. Nada. Den her ser insane blå ut. Så... Men det er Lagoon Blue. Så jeg tror den er ikke sånn kjempe mørkeblå. Men siden jeg har brunt hår her øverst, med litt striper og sånn, så tenkte jeg... Jeg prøver og ser om fargen setter seg i det, eller ikke. Og hvis den ikke setter seg da, så går jeg heller over med den her. Helt i bånd. Så, ja. Da setter vi egentlig bare i gang da. Oh my god! Da er vi i gang. Jesus Christ, no fucking way back. Jeg begynner å ta hårfeste, sånn at det er klart. Og så går jeg inn og så tar jeg seksjon for seksjon. Seksjon for seksjon. Ja. Oi da. Ja, ser du det? Hvis vi ikke hadde hatt vaselin der nå, hva hadde vi gjort da? Ikke sant? Da må vi være glad for at vi hadde det.
For nå skal jo den i prinsipp ikke sette seg der. Da har vi i hvert fall tatt hårfestet der. Så da er det vel bare egentlig å skille en og en da. Og så bare ta og gønne på her. Jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal klare å ta det her i bakhodet på meg selv. Så det kan bli ganske spennende. Men vi får vel til det, og vi. Det som er litt dritt da med å vaske håret og jobbe i bløtt hår etter du har bare brukt sjampo, er at mitt hår blir i hvert fall sinnssykt, hva heter det da? Tuggete og jævlig. Så det hadde vært enklere å jobbe på tørt hår. Men det gjør vi ikke. Oh no. Dette her er et evighetsprosjekt da. Så det kan nok hende at jeg spoler litt fremover akkurat nå. Og så jeg får det i all det blå i bånd. Og så slipper du å sitte og se på det, for det er kanskje ikke så veldig spennende. Bare se på at jeg gjør det her seksjon for seksjon. Det er kanskje litt kjedelig. Jeg skal dra det blå også litt ut da, sånn at det er ikke bare blått i bunn. Jesus, Kine, hva gjør du? What are you doing with yourself? What are you doing with your hair? It's perfect! Det var fint. Hva gjør du? Det er nok det flesteparten vil si til meg, at nå var du jo så fin på håret. Hvorfor ødelegger du håret ditt sånn? Tror du jeg har hørt det et par ganger? Hint, hint, familie. Eneste som aldri blir skuffet av, det er bestemor. Bestemor synes alltid at jeg er fin. Jeg vet ikke, det er vel noe med bestemødre, det. Det her, altså... Jeg er ikke noe frisør, så ikke drep meg helt med det her. Her er det bare å klasje i, det er det som er liksom grunnprinsippet her. Klasje i, prøv å få det så jevnt som mulig. Men det er ingen krise, det er bare hår. Eller hva? Sånn, da har jeg fått det blått i det meste her. Ja, så da tenker jeg at jeg skal putte det blå. Altså, jeg er jo ikke sikker på hva jeg driver med her, så dette her er jo egentlig et sjansespill. Jeg tenker at jeg putter blå ned hit, cirka. Og at lengdene fader jeg ut. I lilla og sånn lavendel. Så får vi se da, hvordan det her blir. Jeg er litt redd, ja. Ja, vi prøver. Da bare begynner jeg med å bare klasje i litt blå nedover her, og så bare masserer jeg inn toppen av huet. Hva skal jeg si? Der har jeg brukt halve. Jeg har ikke akkurat tynt hår da, så det kan jo ha noe med det å gjøre også. Men jeg bare klasjer på litt utenpå her nå. Og så prøver jeg å massere inn noe av det. Og så prøver jeg å massere inn det her. I hodet, bunnen min, sånn at alt blir så jevnt fordelt som jeg kan få det. Og så drar jeg det bare litt sånn ned sånn. Det her er jo selvfølgelig ikke så... Altså, hadde du gjort det... Hadde du fått noen til å hjelpe deg, så hadde jo det her vært mye... Mye enklere. Men det... Har ikke jeg akkurat nå i dag. Da går vi inn med lilla. Lillak! Begynner vi nederst her, tenker jeg. Nå begynner kline, vet du. Da tar jeg litt av den lilla fargen her. Bare litt, altså. Og så prøver jeg å få den ut der, og her. Tar vekk litt sånn. Så tar vi bare litt og litt. Ellers så blir det helt krise her. Det er at jeg prøver å liksom få kantene litt sånn blandet inn i hverandre.
Og så ser vi hvordan det går, da. Man ser ikke det her så godt akkurat nå, ikke sant? Det er det som er litt vanskelig med hårfarger, er at man ser egentlig ikke hva man driver med før det liksom er ute igjen. Det er bare viktig å bare få inn nok farge. Så det prøver jeg, da. Så drar jeg det sånn cirka ned. Det gjør jo ingenting om det er liksom forskjell på de farge, eller de overgangene. Om det er noen som er dratt litt lengre ned, eller litt lengre opp, men bare sånn cirka. Det er mange ganger jeg har sagt cirka nå i løpet av denne videoen her. Altså, nå begynner jeg å få litt mer trua på det her. For det ser faktisk ut som om det blir greit, da. Jeg får bare håpe. Jeg tenkte det blir for vanskelig å bruke den kosten nedover. Jeg tenker det er bedre hvis jeg bare masserer inn. Da kjenner jeg at alt blir dynka ned. Da går vi inn med den siste helt i tuppene her. Og da ser den sånn ut. Så fin! Da bare gønner vi på. Herregud! Sånn. Gre tuppene litt, sånn at det blir litt enklere. Da begynner jeg egentlig nederst, for jeg vil ikke blande den fargen her ut med de andre. Den genseren her, den... Det blir en sånn fargegenser, tror jeg. Farge håret sitt i. Så den blir stylish. Den kan bli spennende etter hvert hvis man skal farge håret i alle mulige slags farger. Fått ordentlig tuppene. Da bare prøver jeg å få det ordentlig tuppene her. Og så prøver jeg å dra det litt oppover, sånn at de blander seg litt. Sånn at det blir litt sånn ombre-effekt, da. Men så langt, altså, så ser det egentlig ganske fint ut. Så jeg er veldig spent på hvordan det her kommer til å se ut. Veldig, veldig, veldig spent. Men det er det som er litt gøy, da, med å drive med sånn her selv. Man kan eksperimentere litt. Sånn, da har jeg egentlig tatt i alt, og ja, egentlig så er det bare å vente nå på at det skal bli ferdig, og jeg tenker jeg sitter i, ja, rundt en 40 minutter, sånn at fargen virkelig setter seg. Så egentlig så bare gjør jeg sånn her, og så ser du resultatet. Mens jeg må vente og dusje og farge og... Men egentlig bare så gjør jeg sånn her, og så ser du resultatet. Nå, 1, 2. Hva syns dere? Sitter det bra fint? Jeg er i hvert fall utrolig fornøyd selv. Selvfølgelig, det kunne tatt litt bedre her oppe i det blå. Fordi det tok jo selvfølgelig ikke i min egen hårfarge så veldig mye, annet enn bitte, bitte litt. Så hvis jeg skulle hatt litt sterkere blå her oppe, så måtte jeg ha bleika det mye mer. Mye mer. Men ellers, kjempefornøyd. Legg gjerne igjen en kommentar på hva du syns om håret. Om du kanskje har noen ideer til hva jeg kan gjøre neste gang, så sleng igjen en kommentar. Da er det ikke så veldig mye annet å si enn ha det. Men da vil jeg veldig gjerne minne dere på å abonnere på kanalen min der nede. Trykk på liker. Selvfølgelig hele den remsa der. Tusen takk. Tusen takk for at du så på denne videoen. Og... ja, håper vi ses igjen.